en skulle opp og ikke stå på seilbrett. For når en fyker med vinden blir livet så lett. Og det er ikke sånt det er, for en må av og til legge seg i le. For vinden som river i havet, og gamle fisker Mandius strevde med båten og kavde med fiske og sånn som det er, og har alltid vært fornøyd med det. Mens unge Petter bruker hens vinden, og jentene på stranden ser at seilret er tingen når Petter farer av sted. Mens fisker Mandius ble liggende i led. For vinden har Mandius erfaring med, mens Petter favner vinden og stormer av sted, for å vise hvor flinke han er, på bølgene hvordan han kan få det til. Men han hadde ikke forhørt seg om været, og han så ikke bølger som kom den var svære, at han gikk under et sånt som kan skje. Det er så Mandius bak holmen der i le. Og gamle Mandius rodde og pusta og peste, og drog opp Petter som var grønne i fjeset, av alt sjøvann som han hadde svelt. Og blant jentene var Mandius bare dagens helt. At en skulle ro og ikke stå på seilbrett, det er moralen i viser, det forstår en jo lett. For når en skal vise seg for jentene på land, kan en havne med hovet under vann.